Da skal vi se på inspeksjon av hånden, og da er det viktig at man sammenligner begge hender. Så ser vi på huden, hvilken farge den har, om det er noen temperaturforskjell, om den er kald eller varm, tester man best med dorsalsiden av hånden. Og så ser man på om den er tykk eller tynn, om den bærer preg av å bli brukt, om det finnes noen arr, om den kan være spesielt glatt, eller om den er påfallende svett. Det neste vi studerer er om det foreligger en hevelse. Og da må man gjerne se nøye på dorsalsiden, hvor hevelsen er lettest å se. Er det en generell hevelse, eller er det mer lokalisert? Så vil vi se på om det foreligger noe feilstilling, og da ser vi på fingertonus. Hvis hånda ligger avslappet på denne måten, så vil fingrene være litt mer bøyd fra radialsiden når du kommer over på ulnarsiden. Så må man se om det foreligger en såkalt klostilling, og det betyr at det er en overstrekk i grunnleddet og en bøyestilling i interfalangialleddene. Og så må man se om det foreligger noen asymmetrier. Sammenlign de to hendene. Vi ser på håndens muskler om det foreligger noe atrofi, og hånden har en intrinsikk muskulatur, altså muskulatur som ligger i hånden og virker på fingrene, og vi har en ekstrinsikk muskulatur som ligger proksimalt i underarmen og virker på fingrene gjennom lange sener. Av intrinsikk muskulaturen så kan vi nevne tenar, som har som oppgave å opponere tommelen, og hypotenar, som gjør en tilsvarende bevegelse av lillefingeren. Hvis vi snur hånda og ser på strekkesiden, så ligger interossene mellom hver metakarp. Hvis det er atrofi av interossene, så vil metakarpene fremtre mye tydeligere, og det vil være noen søkk imellom. Og så har vi en viktig muskel i første interspatium, altså mellom første metakarp og andre metakarp, adduktor pollicis, som kan atrofiere. Vi bør også inspisere ekstrinsikk muskulaturen. På dorsalsiden ligger strekkemuskulaturen, og på ventralsiden så ligger da fleksormuskulaturen til fingrene.